Trygg jobb. Trygt hjem. Trygt liv. Trygghet for folk. Ting vi kanskje har tatt litt for gitt. De siste årene har mye endret seg. Ikke minst på grunn av krigen i Ukraina. Også i Norge har folk fått kjenne på følelsen av utrygghet. For Senterpartiet folks trygghet det viktigste. Det handler om trygghet i hverdagen, med lavere skatt for de med middels og lave inntekter. Om å dempe prisveksten. Om å gi folk strømstøtte i den ekstraordinære tida vi inne i. Men for Senterpartiet handler ikke trygghet kun om økonomi. Det handler også om trygghet innen forsvar, politi og den grunnleggende beredskapen. Derfor har både politiet, forsvaret og den sivile beredskapen fått store løft med Senterpartiet i regjering. Når verden kjennes utrygg, skal du vite at Senterpartiet gjør det vi kan for å sørge for folks trygghet. I hele Norge.